Jeg heter Maren Selvaag, og jeg jazzpianist og komponist. Og jeg kommer fra Lillehammer i Norge. Jeg her i København for å spille inn en masse musikk på Spirio Record, som skal spilles live på et sted i Oslo som åpent for publikum, der det står og spiller av seg selv. Første gang jeg fikk se et Spirio, så spilte vi av et stykke som min store helt Bill Evans har spilt inn. Og han døde jo før jeg ble interessert i piano. Så det var for første gang i livet kunne jeg sitte og høre på live akustisk Bill Evans spille for meg. Og jeg fikk gåsehud, og det var helt veldig stort. Og så da Spirio Record kom, så kunne jeg jo selv spille inn mine egne komposisjoner og improvisere. Og så kunne jeg sette meg selv tilbake og for første gang være publikum til min egen musikk, som også var en veldig spesiell opplevelse. Spirio revolusjonerende for pianomusikken. Det kan gjøre musikken jeg elsker tilgjengelig for så mange flere. Og man kan dele den musikkleden og innspillinger på tvers av land og sjanger og ja, med hvem som helst. Spirio gir jo en mulighet for å redigere og bearbeide innspillinger som ikke har vært tilgjengelig tidligere. Og det er jo sånn at når vi spiller piano og bruker pedalen, så går alle tonene litt over i hverandre. Og det blir utrolig komplisert å isolere og skulle ta ut en tone, eller hvis det er en liten del som er feil, men du har spilt inn perfekt 6 minutter med musikk. Mens nå med Spirio så kan man gå inn og plukke ut den tonen, og så er det likevel på en måte sjelen da, fra hele den innspillingen. Da åpner jeg først Spirio-appen. Og her trykker jeg på record. Og da gjør den seg klar til å ta opp. Da trykker jeg bare på record. Og så trykker jeg på stopp, save, og så gir jeg den navnet sitt. Det salme nummer 1, og legger den i mappen min. Så kan jeg gå inn og redigere stykket, og da går jeg inn på My Files, mappen min, og her all musikken jeg har spilt inn. Og her ligger stykket mitt. Og da kan jeg trykke på edit. Da kommer det opp en oversikt her over hele sangen, fra start til slutt. Og vi kan se alle tonene hver for seg på en tidslinje. Og også hvordan jeg bruker pedalene. Og da kan jeg zoome inn på tonene. Så jeg kan se her starter jeg med en G. Og så ligger det jo da fra diskant på topp og nedover til basstonene. Og da kan jeg spille av sangen. Og da spiller pianoet av akkurat det jeg nettopp spilte.
Og da kan jeg også gå inn og redigere, hvis det noe jeg har lyst til å endre, eller som jeg ikke var helt fornøyd med. Og det jo det som så fint med Spirio, som man ikke kan få til I et vanlig studio. For alle tonene jo ofte litt over I hverandre, så det å bare plukke ut en tone helt umulig. Så på den måten revolusjonerer Spirio opptak av pianomusikk. For eksempel kan vi ta kanskje den siste akkorden min, synes jeg kunne vart litt lenger. Og da kan jeg gå inn her på lasso-funksjonen min. Markerer jeg alle de tonene I den siste akkorden. Og da kommer det opp en oversikt her. Som både styrkegraden, lengden, når den starter og slutter på tidslinjen min, om jeg har lyst til å kopiere den og spille den to ganger, eller om jeg var misfornøyd og vil slette hele akkorden og sette inn en ny. Jeg kan også transponere den opp eller ned. Og I dette tilfellet så hadde jeg jo lyst til at den skulle vare litt lengre, så da kan jeg trykke på duration og plusse på der, eller jeg kan dra I disse pilene. Og så ser jeg at nå varer jo tonene mine lengre enn pedalen. Så da kan jeg gå inn og redigere pedalen og tegne inn at den skal heller slutte litt senere. Så da har vi en litt lengre akkord på slutten her.